Nirmal Singh Dimsi har atelier på Lademoen. Akkurat nå jobber jeg med maleri og tegning på atelier. Når det gjelder teknikker, så bruker jeg veldig sånn enkle teknikker. I det siste, så når det gjelder maleri, så har jeg brukt veldig mye akryl. Fortinna akrylmaling, slik at den blir akkurat samme konsistens som jeg vil ha det. Det er samme følelse som jeg kanskje tegner med kull eller tusj. Så jeg vil ha den følelsen med materialet. Jeg blander jo andre typer materialer også, da. Så jeg finner jo ut på hvilken måte man kan fornye teknikker, det tradisjonelle teknikker. Ja, men akkurat nå så er det her. Nå er det her. Det er favorittmaterialet som jeg skal bruke og utforske mer av her. Så får vi se hva jeg kommer frem til. Det er favorittmaterialet, det tenner jeg på. Egentlig arbeid skal handle om deg selv, egentlig. Hvem du er, egentlig. Sånn som mitt vedkommende, jeg er jo veldig sammensatt person. Som kunstner også, med helt andre typer tradisjoner. Midt oppi det hele lille meg, som skal finne ut hva skal det handle om. Det handler jo om deg, og hvordan vi ser på oss selv 10 år tilbake, hvordan vi ser i dag på oss selv. Så det er jo også en del av innholdet av ditt arbeid. Det er tilstanden som man har i koronatiden. Beskrivelsen av forskjellige følelser man får. Favorittting er jo meg selv. Uten meg så blir jo ingen kunst. Ingen atelier. Arbeidsprosessen min, det har egentlig vært ganske mange prosesser. Fordi at gjør noe ting som er litt kanskje fremmede for deg. Med en gang du har åpnet en ny verden for deg, så må du gå inn i verden og være det en tid. Så kan du utforske videre. Du bruker ikke bare så store oppdagelser. Det er en liten ting som kan skape store ting. Og den måten så startet en ny prosess for meg. Og hvor lenge det skal fortsette, det vet man ikke. Men gir ikke slipp på før jeg har fått nok. Så når jeg ser at nå går litt tregt, så forlater jeg gradvis. Egentlig er det jo sånn at du forlater ikke tingene forlater deg. Ja. Rangs. Vi kan se en figur som står. Figur som står med mange armer. Det knyttes også til den indiske billedverdenen, hvor de har skildret personer med forskjellige typer kvaliteter. Inderne viser ikke med muskler og sånt, men de viser heller flere armer. Slik at man kan vise at her har man en sterk person som har så mye kraft. Te og kaffe. Joggesko, det forteller jo egentlig litt grann. Siden jeg har hatt atelier her på Lademoen, så har jeg hatt samme joggesko. Nå har jeg byttet til noe annet, fordi at jeg må ha litt myke joggesko på grunn av ryggen. Og så tenkte jeg at joggesko i det hele tatt har vært en tradisjon som også kan knytte til Van Gogh. Van Gogh har jo malet både sine sko og arbeidernes sko. Så tenkte jeg at hvorfor kan ikke jeg gjøre det, når han kan gjøre det. Så derfor har jeg begynt å bruke joggesko. Men det er mine egne personlige ting som går inn i min kunst. Jeg er enig. Og bruker ikke lenger. Men de fine, de er levd sammen med meg. For det er vanskelig å kaste. Det er skoene mine. Som jeg ikke klarer å kaste, og skal ikke kaste heller, men det er en unødvendig ting. Og jeg kan ikke kaste. Det er det jeg liker mest, når jeg sliter litt da.
men for å komme videre, like før det skal bli en liten åpning, det liker jeg veldig, veldig godt. Det trives jeg veldig, veldig godt med. Fordi at det sliter akkurat der og da, men det blir godt etterpå. Så det jo en slags, det kommer over en variere. Og den prosessen som du går over fra ene siden til over til andre, den prosessen liker jeg veldig, veldig godt da. Fordi at det der det skjer, det der det skjer også en ny oppdagelse også. Fordi det er det slit og svette som ligger, som rister deg nesten. P2, i min familie, tilhørte jo håndverkere, igjen skapende. Bestefaren min jobbet med tre. Og han lagde jo ting som var så spennende, veldig spennende. Og til han så kom jo folk fra omegnen og for å vise hva de hadde laget. Og de samtalene de hadde, og de viste tingene til hverandre, hva de hadde laget av tre. Kanskje de også vekket min kanskje interesse. At man ble mer interessert i en sånn type ting. At man skal skape med hender. Favorittkunstverk er jo bak meg, som er underveis, som jeg nettopp startet. Når det gjelder utsmykkinga, det er en helt annen verden. Og spennende verden også. Men det gjør ting som man ikke får gjort på atelier. De gir en sånn mulighet at du kan jobbe med sånne store ting. På Buvik-skole. På Buvik-skole? Buvik-skole, så gjorde jeg en utsmykking. Og der, og vi startet i høsten, det var sånn 17. eller 18. august skolen startet, så startet jeg samtidig, samme dag med utsmykking. Og så ungene så veggen vokse, så det tok jo en og en halv uke, det skjedde jo ingenting. Det var sånn bare sånn små brygansvekere, så ungene ble jo litt, de syntes det kjedelig at det skjer jo ingenting, du har vært her en og en halv uke. De så at det ikke bare var å starte, men det var en lang sånn prosess. Så senere så var de mye mer interessert i å komme og så på, satt og tok på huset der. Og da fikk de forhold til veggene. Ja, hva? Skal jeg få sånn fargene holder? Fra min side så er det bestemt at kunsten skal produseres på stedet. Og der det skal produseres, at de får tilknytning til kunsten. Forhold til kunsten. Fordi at hvis de ser kunsten vokse. Her er en av dem, og har flere. Jane Kosmologi. Det aller største inspirasjonen, og det må jeg si, det kan jo også mange kan kjenne igjen, det er kunsten som inspirerer deg. Du lager jo kunsten, din kunst, i forhold til andre kunst. Der ligger jo det største inspirasjonen. Og så kom det private, det personlige, og så tiden inspirerer deg. Du kan konsentrere deg med hender. Ikke bare med fjeset, men også med hender.